Dere skal få litt informasjon om prøven før vi begynner. Dette er en prøve i norsk muntlig. Og prøven består av tre oppgaver. Og det er viktig at begge to får snakke. Hvis dere har noen spørsmål til oppgavene, så må dere bare spørre underveis. Kom fra Iran nesten 4 år siden. Og jeg gift med norsk persisk mann, men han var har vært i Norge nesten 24 år. Og jeg har ikke barn, og jeg kom til Norge, og jeg går på nyskurs. Jeg snakker om da jeg var i mitt land, eller nå, hva gjør jeg her? Begge til? Nei, bare fortelle litt om meg selv. Ja, altså bare helt kort. Ok. Ja. Ok. Ja. Jeg vokste opp i en stor familie. Jeg har 6 søsken. Ja. Og alle bor i Iran, og bare jeg er kommet til Norge. Ja. Jeg kom til Norge. Jeg kommer fra Chile. Jeg kom hit i mai i 2004. Mm. Så jeg gifte meg i Chile, og mannen min er norsk. Og så vi har en baby, en liten gutt som heter Julian. Han er 8 måneder. Det som jeg driver med her på mandag, jeg går for 8 uker til språkpraksis. Mm. Så det er i en sykehjem som rønnholdt. Mm. Og det er bra å hjelpe de gamle. Ja, og i oppgave 2 så skal dere snakke sammen. Og da kan dere snakke om hvordan dere feirer nyttår i hjemlandet deres. Vær så god. Hva skal du gjøre i nyttår? Nyttår i mitt land er veldig forskjellig fra her. Ja. Men her. Fordi nyttår i mitt land begynner i 21. i mars. Ja. Det er kalender. Vi har forskjellige kalender. Vi bruker forskjellige kalender. Gamle kalender som bruker, jeg vet ikke, du hørte om Zartosht eller... Jeg har ikke hørt om det. Nei. Det er gamle kalender. Vi bruker denne. Og mine nytt år begynner med vår. Og vi fest for å vår. Kom til land. Ja, vår kom til land. Og vi har fest, og vi har ferie for 30 dager. Sammen i Norge. For nytt år, vi kjøper mye som jul. Kjøper mye, kjøper og gave for hverandre, og nye klær, nye sko. Og i nytt år vi bruker alle den nye klærne, og alle tingene, og gave til for eksempel barna. Noen ganger vi gave, ikke gave, det er penger. Ikke penger, som gave. Det er interessant. Hvordan er ditt land? Det samme som vi har i Norge, men de spiser isa pinnekjøtt og sånn. De spiser kalkun, og så de spiser med mye salat. De bruker mye salat. Det er nytt år i Chile, ja? Chile. I Chile, som januar, 1. januar, det er kalender. Altså, hele familien er sammen,
Altså, det er det vanlige. De venter til det er klokka 12, så alle klemmer hverandre og kysser hverandre. Så hurra! Okay. Og etterpå kanskje ungdommer går ut til diskotek og sånn. De har en liten fest. Men alle spiser sammen, og det er det... hvordan det heter. Det er en tradisjon at alle var sammen. Og så de har mange tradisjoner som setter en billett, kanskje penger. Under tallerken, sånt. Ok, under tallerken. Og så de bruker undertøy med fargene, kanskje gul. Det er tradisjonene. Okay. Det er bare mye tradisjoner. Det er bare det. Ja, det samme. Vi også har noen tradisjon, spesiell tradisjon. Vi dekker bordet, som, og denne bordet vi ligger sju tingene som begynner med sin. Sju tingene. Og sin på persisk, men for eksempel vi ligger apple. Äpple, vi ligger äpple och så äpple på persisk betyder sib. Oh ja. Någonting sjue, men sjue. Oh ja. Okej, ja. Och det ligger en fisk. Rått fisk. Oh ja. Och där lever. Och vi alle familjen sitter runt bordet och väntar på komme nytt år. Ja, de bare sitter. Ja, sitter og venter og be med alle sammen. For eksempel, be fra Gud, vi har fin år, vi har det fin år, hyggelig år, og snakke og vente, og etterpå kommer nytt år, vi kler hverandre, vi kys, og vi gave. Særlig ikke gave penger. Ja. Min far. Det er veldig hyggelig. Ja. Og etter nyttår, vi i morgen, det er tradisjon, alle familier går til gamle familier. For eksempel, jeg går til fra mormor, farmor. Til i morgen. Til ja, gamle. Ja. Det er hyggelig, det er fint. Tusen takk. Jeg har lyst til å reise til en høy. Det kan være i Spania. Eller. Men det må være med varm klima. For jeg liker veldig, veldig godt varm klima. Og så jeg vil bare slappe av på stranda. Og så har det hyggelig. Jeg vil bade med masse. Så kanskje det kan være en høy i nærheten av Spanien. En øy? Ja. En høy. Ja. Øy. Altså. Ja. Unnskyld. Og så jeg vil bade med sønnen min, og så med mannen min. Men, og så feriedag, så lenge vi vil. Og så lærer noen tradisjoner, fordi jeg tror at det er mange høy som har tradisjoner. Og så vi kan bare ha mange fest og sånn. Og så bare sole meg, det som jeg tenker på. Fordi jeg, i Norge jeg har mistet farget mitt. Men det er hyggelig. Og bare tenke på at kanskje vi ferier i noen, kanskje et år eller to år. Bare tenke på det når jeg jobber. Det er ferie, det kommer ferie. Vil du fortelle om hva du har tenkt å gjøre når du er ferdig med norskkurset? Norskkurset, jeg, hvis jeg skal, jeg er ferdig norskkurset, jeg... og gå på universitet og fortsette mitt utland,
utdannelse. Men først jeg må bli flink i norsk. Og derfor bestemmer jeg å gå på universitet og lære norsk først. Og hvis jeg kan ferdig norsk kurs på universitet, jeg håper jeg kan velge en fag i på universitet. Og for eksempel, min utdanning i mitt land var teater. Register i teater. Og jeg har fått godkjent fra Norge her. Og jeg bestemmer meg å fortsette min utdanning. For eksempel, jeg kan få en pedagogikk på universitet hvis jeg kan få pedagogikk i universitet og studere denne. Kanskje etterpå med mitt utdanning kan jeg finne en jobb i skole som kunstlærer, kanskje. Jeg liker, det er min drømmejobb å lære, å være lærer, kunstlærer i skole, og lære, være med